Boka heter jo «Det veglause folket» i Rogaland, og vegen er en slags fellesnemner, eller mangel på veg, for å være helt mer presis, går igjen i alle temakapitler, og ett av dem heter «Kyrkjevegen», men med det mener jeg Guds trua til rogalendingene, og det er jo tradisjonelt et gudfryktig folk. En av dem handler om en sterke Jon, haugianer, som oppsøkte Hans Nilsen Hauge, gikk over fjellet til Østlandet fordi at han var så deprimert, og han måtte få vite hvordan skal han komme seg ut av depresjon. Bygg veg ut av ensemda, sa Hans Nilsen Hauge, da han fikk høre hvordan en sterke Jon Tengesdal bodde på en av de mest isolerte gårdene i Rogaland. Og så bygde han en halv mil lang veg, Hans Nilsen Haugevegen, Brangalla, og det er vel verdt å gå an, en får så mange slags tanker da.